Pare. Bra, hun er så flink. Hun er så flink. Skal du mer med? Skal du mer? Herre. Klar. Ferdig. Og gå. Bra, jenta. Siste gang. Ja, skal vi ta siste gang? Er du klar for det? Er du klar? Ferdig. Gå! Ja, hun er god! Ja, så god! Bra. Flink, var det gøy? Var det gøy? Spørke banen. En til. Mere. Mere. Ja, skal man passe ballen. Da er ferdig. Da er ferdig. Da er ferdig. Og tjo. Ah, da var den. En siste gang. Og ja, skal man passe ballen. Klar. Ferdig. Og tjo. Ah, du er tøff. Åh, du er tøff. Bra.